Ja, da starter vi opp igjen. Det vi skal gjøre nå, det er å prøve å konkretisere en del av begrepene vi har sett på til nå gjennom det case Fjorddata AS. Og resten av dagen og neste gang så blir det litt sånn sandwich, altså på en måte at vi jobber litt i gruppa, og så samles og jobber i gruppa. Og neste mandag så skal vi da ha dette ferdig revidert, for å si det sånn. Da skal vi være ferdig og få, med revisjonen av det, og fått på plass en del begrep HPI på da. Slik at dere, så var nok så stiftet sammen nå, jeg kunne kanskje stoppe dere og gjøre det, for at dere får inn en del sider underveis her, som skal flettes inn. Slik at det sammen skal bli sammenhengende fra side 1 til 44 eller noe sånt. Men det ordner seg. Det er sikkert greit å ha det, men så tenkte jeg at det er sikkert greit å ha det stiftet i dag, og så kan dere heller hulle og flette inn etter hvert. Men det caset her, det er, har jeg brukt i mange år, og jeg tror studentene har lært en god del av det, og det har også vært brukt som bacheloroppgave ved Høgskolen i Oslo en del år. For de har en sånn at de skal ha en bacheloroppgave, så de har brukt en variant av det caset her som bacheloroppgave da. Jeg vet ikke om de gjør det enda da. Hvis noen som går da på nett og finner løsninger her, så får de gjerne gjøre det. For de får det, de må løse caset selv da, for å si det sånn. Ok, dere har nå fått det caset her. Og hva er det som skjer? Jo, det som skjer, han har sagt, det er at vi blir altså forelagt et regnskap. Skal vi se, på side 7, som ser ut som det her. Sånn, vi kommer til klienten, og så får vi forelagt et regnskap. Det ser sånn ut. Vi ser et overskudd på 1 million, rundt sum i hvert fall. Og så ser du da at i balansen, så på grunn av at vi har et udisponert resultat, så er summen av eiendelene 1 million høyere enn summen av... Nei, jeg har lagt inn her også udisponert resultat, ja. Der, udisponert resultat, 1 million i kredit, altså overskudd. Minus er jo overskudd i resultatregnskapet. Og derfor så går de to der i sum da, sånn som vi har lagt inn. Ok, men vi ser, altså så kommer Finn Fjordsen til oss, han er eier av selskapet, og han, nå skal vi revidere og gjøre dette her ferdig. Men han Finn sier at, ok, det er noe som vi vil at du skal ta av revisor, og det er ganske vanlig praksis. For eksempel så har de ikke gjennomført avskrivninger, så det må du gjøre. Og så vil jeg ikke beregne skatt og sånne ting, for det er sikkert en del korreksjoner før vi begynner med det. Så jeg ber om at du tar av det, årsavslutninger i form av beregne avskrivninger og i form av beregne skatt. Og så kan det hende at det er noen andre korreksjoner du også vil rette opp i. Ok, da er det regnskapet vi skal revidere. Og så, hvis dere da blar informasjonen til å begynne med, så ser dere at den Finn Fjordsen er åpen på det, at de skal selge til selskapet her i nå. Altså, regnskapsåret nå er 2067. De kommer til å selge regnskapet i løpet av 2068. I løpet av 2068 skal det selskapet selges. Bare så du vet, og revisor. Ok, og så, hva må du som revisor gjøre da? Jo, du må foreta en risikovurdering. Ok, er det risiko her? Kanskje en Finn driver og skal prøve å trikse opp. Hva ønsker Finn å gjøre? Eller hva er det første du må gjøre i forbindelse med en revisjon? Jo, du må vurdere om du skal si frem oppdraget nå. Er gift med søstre til Finn, eller gjort et eller annet i mellomtiden som gjør at de ikke kan være revisor? Det har jeg ikke gjort, så jeg påtar med oppdraget. Så jeg fortsetter på oppdraget, og så må jeg vurdere, er det ting som jeg bør være obs på her? Og hva skal du gjøre før du da setter i gang revisjonen? Jo, du skal lage en revisjonsstrategi. En revisjonsstrategi. Hva skal den inneholde, revisjonsstrategien? Det er tre punkt som skal være med i den. Det er tre punkt. Det er, ja, nettopp, risikovurdering, vesentlighetsvurdering og valg av angrepsvinkel. De tre elementene skal være med. Dere har hørt om dem nå, altså alt er nytt i dag, men dere har hørt om dem allerede. Det med vesentlighet skal dere få beregne i pausa, så det kommer vi tilbake til. Men skal vi nå foreta litt sånn vurdering av risiko. Dere har litt innledende kommentarer på side, skal vi se, på forhold med hefte og sånn, og så har dere litt om selskapet, Fjorddata, på side 3. Og så ser dere at øverst på side 4, så har de foretatt en risikovurdering. Risikovurdering, da sier det at
dere har jo, altså jeg kunne tatt det her kanskje litt større, men dere har jo... Hvor jeg har... Nei, inni det her nå, jeg vet ikke. Ja. Ja, dere har den foran dere. Både dere og dere. Men vi skal gå inn her. Altså uten å gå inn på verdsettelsesmetoder for bedrifter, er det ganske innlysende at Finn og barna vil få en bedre pris på aksjene sine i selskapet, jo bedre resultatet for 2067 blir. Avkastningsverdimodellen som vi hadde i verdsettelse i høst, sant? Jo høyere normal resultat, jo høyere verdi. Finn har derfor stor interesse av å manipulere resultatet i positiv retning. Det er en risikovurdering. Hvilke revisjonshandlinger som kan gjøres for å avdekke en slik manipulering har funnet sted, framgår av planlagte revisjonshandlinger i den overordnede revisjonshandlingen på neste side. Her framgår også andre risikoer knyttet til selskapet. Skal vi se da, hva jeg skrevet i den revisjonsstrategien? Hvilke tre moment skal vi ha med? Jo, risiko, vesentlighet, og til slutt dette med angrepsvinkel. Skal vi se, her har vi den overordnede revisjonsstrategien. Dette her er en minivariant altså. Dere har også en i læreboka til Gulden, eksempel på en revisjonsstrategi. Men skal vi se her nå hva jeg skriver om risikofaktorer knyttet til oppdraget her. Litt dårlig trykk her da, men dere er litt bedre hos dere kanskje. Jo, det står, selskapet planlegges solgt i løpet av 2068. Det forelegger derfor betydelig risiko for manipulasjon av 2067-regnskapet fra Finn Fjordsens side for å få en god pris. Generell risiko i bransjen for ukurans i varelager og tap på kundefordringer. Det er vanlig i bransjen. Vanskelig å vurdere varelager. Risikofaktorer som framgår ovenfor og fra tidligere års revisjon vil bli reflektert i revisjonen gjennom. Hvilke effekter har dette på revisjonen vår? Hva må vi være spesielt obs på når vi skal revidere? Det står i den overordnede strategien. Det er der vi legger strategien på hva vi skal gjøre. Og så poenget er at den strategien må gi, hva heter det, føringer for hva vi faktisk skal gjøre, og det kommer da her. Vi må ha en omfattende kontroll av periodisering av salgsinntekter, varekost og andre kostnader, samtidig i forbindelse med varetelling. Altså periodiseringskontroller blir viktig. Og det som er viktig her, det er en rød tråd mellom strategien som vi har her, og de revisjonshandlingene vi gjør. Lite selskap for ansatt, også eier, øker risikoen for kostnadsføring av private kostnader. Dette reflekteres gjennom gyldighetskontroll av aktuelle kostnader. Men er risikoen for at Finn gjør dette i utstrakt måned i år stor? Nei. Hvorfor? Jo, fordi han vet at hvis de kjører private kostnader, så vil resultatet gå ned. Og går resultatet ned, så vil de få en dårligere pris, avkastningsverdimodell. Så sannsynligvis er den risikoen ganske liten akkurat i år. Han kan godt hende holdt på med dette tidligere i år, men i år vil han sikkert ikke gjøre det, for han vet at kjører i pøsig på med private kostnader, går resultatet ned, og verdien på selskapet ned. Gjennom multiplikatoreffekten. Gjennomgang av kontoutdrag fra banken med sikte på mistenkelig private uttak, fordi at det skyldes at en Finn Fjordsen har alt for stor fullmakt, eller sånn, for vi er fullmakta, for å si det sånn, han har tilgang talt. Gjennomgang av varelager med sikte på ukurans, og kundefordringer med sikte på avsetning for tap og krav. Og så har vi noe som heter kontroll av innberetning av lønn og andre ytelser. Det skal vi gjøre uansett. Det er noe som hører med uansett. Da. Så her har vi strategien vår, risikovurdering, som danner strategi, og gir føringer for det vi faktisk skal gjøre i revisjonen. Dette med internkontroll i selskapet skal komme tilbake til senere, men dere ser at jeg også har konkludert med angrepsvinkel. Hva var angrepsvinkel for noe? Angrepsvinkel. Kan dere tro jeg har sett følgende figur i mange eksamensoppgaver? Husker dere den på forrige time? Og at den ikke går i null, den ikke skjer i null, vil alltid gjennomføre litt substanshandlinger. Test av kontroller. Det her. Det er angrepsvinkel. Og hvor legger vi angrepsvinkelen her da? På grunn av selskapets størrelse velges en angrepsvinkel basert på substanshandlinger. Vi er her. Det er så lite selskap at vi bygger ikke på internkontrollen.
Han Finn Fjordsen har fått fullmakten, kan gjøre akkurat som han vil, kan manipulere regnskapet og alt sånt. Ergo, vi dropper Stortinget 30 år, vi velger kun substansavhandlinger. Hva gjenstår da av, hva er det vi ikke har tatt med her, av de tre elementene som skal være med i revisjonsstrategien? Vi har tatt risikovurdering, vi har tatt angrepsvinkel, og hva mangler vi? En kjemi her da? Du, den helt borte da? Nei, må det være her. Der har vi den. Her står den. Fastsettelse av vesentlighetsgrense. Se senere på side 80, for det skal nemlig dere gjøre noe med en liten stund. Vesentlighetsgrensen skal dere fastsette. Foreløpig regnskapsanalyse, det gjør man også. Hva består den av da, en foreløpig regnskapsanalyse? Det skal dere få med. For det er ofte også at man, før man starter på revisjon, så ser man hvordan går det. Hvordan står det til med selskapet? Er de fortsatt, hvordan er på en måte soliditeten? Hvordan er bruttofortjenesten? Innmari var kjekt å se på hvordan bruttofortjenesten er. Ligger det signal i bruttofortjenesten av at her er det signal om periodiseringskontroller og sånn? Er det noen mistenkeligheter ute og går? Du gjennomfører, altså du starter med å gjøre det, gjennomfører en vesentlighetsgrense som sier hvor store feil skal jeg bry meg om, og så gjennomfører vi litt regnskapsanalyse. Og da tror jeg dere skal få mat. Kombinert med følgende. Dere skal gå inn. Her, dere skal gjennomføre en foreløpig regnskapsanalyse. Altså, det jeg må si her, det hvis dere nå ser, så ledsages resultatet og balanseoppstillingen på side 7, ledsages av en oppstilling av en saldobalanse på side 20. Hvis dere blar til side 20, så har dere der saldobalansen. Vi kan ta det på en litt annen måte. Her har dere resultatregnskapet, sant? På side 7. Resultat og balanse. På side 20 så ser dere den saldobalansen som ser ut som her. Det kjenner dere fra før, gjør dere ikke? Begrepet saldobalanse. Dere ser for eksempel at konto, posten salg, 13.710, stemmer overens med 13.710 på side 7. Dette her er ikke egentlig kjent stoff fra før. Saldobalansen her, resultatkontoen, stemmer overens med resultatkontoen på side 7. Dere vil også se for eksempel for at bankinnskudd på side 34, unnskyld, kassekreditt og bankinnskudd på 117.664 og kassekreditt på 34.164, de finner dere igjen på side 7. Oi, skal vi se. Nei, skal vi ikke bli av. Ble jeg fjolet her da? Forsvant fjordata nå på meg. Her over. Så dere der med nettopp vis dere på saldobalansen på side 20. Stemmer overens med bankinnskudd på 117.000 der, og kassekreditten på 34.164 her. Hvis dere nå ser på den oversikten på saldobalansen, så ser dere også at dere har salgsinntekter for maskinvare for seg, og salgsinntekter for programvare for seg. Dere har vareforbruk, maskin og programvare, også hver for seg. Det som jeg ber dere gjøre nå, samtidig med at dere spiser mat, en eller annen kombinasjon, det er å gjennomføre. Dere skal gjennomføre en bruttofortjenesteanalyse av de foreløpige tallene for å se om det der gir noen signal.
Her må vi da også si at hvis dere ser oppe her nå, som saldobalansen som ligger til grunn for det foreløpige årsregnskapet, finner du på side 20. Der finner du omsetning og vareforbruk for maskinvare og programvare. Og så står det her nå, selskapet kalkulerer sine varer slik at det oppnår en bruttofortjeneste på 15% for maskinvarene og 40% for programvarene. Så skal du beregne dem, hva de har så, før du begynner å revidere, hva de er for noe, og så se om det gir signal om feil, om det er noe mistenkelig. Dessuten skal dere beregne vesentlighetsgrenser for selskapet. Her har dere formelen for det. Det er innmari enkelt altså, og det er ofte når man beregner vesentlighetsgrenser. Dere skal få til sammen 4 nøkkeltall, som dere må på en måte kunne, og det har vært gitt en del etter eksamen det der. Og når vi beregner nøkkeltall, så gjør vi det i intervall. Kan dere da beregne nøkkeltall for meg av resultat for skatt, skal ligge mellom 5 og 10%, og omsetning mellom en halv og 1% av omsetning. Hvordan sier det står her? Side 6. Vi har ikke rødt. Har ikke side 6? Ikke heller 4. Ja, dere som fikk først, har dere det? Ja vel, nå skal han forna det, ja. Vi stod og tenkte på hvorfor ikke. Skal vi se hva, for se her, for se hva det mangler. Skal vi se. Da. 4, 6, 8 skal ikke nemlig ikke ha, for den får dere rett på. Det er løsningen. Ok, nei, men da skal jeg i... 9 har dere heller ikke. Merkelig, for de har jo tatt ut denne utskriften av det her. Det kan hende, denne maskinen de ligger automatikk på dobbeltsidig, og så har jeg glemt å ta det enkeltsidig. Så er det sikkert det er min feil. Men ok, jeg skal ta og kopiere opp dere side 4. Og 6, og ja, 4 og 6 i hvert fall. Skal sjekke hva dere mangler. Så legger jeg dem her, i hver sin bunke. Det skjer da i løpet av kort tid. Men la meg bare gå gjennom det vi skal ha da. Det er at dere skal beregne, komme med forslag til vesentlighetsgrense. Basert på de to formlene der, de ser dere jo her også. Sånn, og da beregner dere et intervall, og skal etterpå komme litt hvor dere skal legge intervallet. Og så skal vi etterpå og skal også beregne bruttofortjenesten. Hørtes det oppvekkende ut? Ok, og så spiser dere lunsj, og så er vi tilbake igjen her 12:15. Og da skal jeg løpe av kort tid ha side 4 og 6 her. Er greit? Skal vi se hva slags bruttofortjeneste dere kommer frem til, og hva slags forslag til vesentlighetsgrense dere kommer frem til. Ok.